Hei sånn oppsann, Mikael her, og ja, velkommen tilbake til Minecraft. Og ja, i dag så er det sånn changes up in here. Og ja, i dag så spiller vi på LEA sin launcher, altså han satt sammen en del mods, og så spiller han på det. Så jeg fant ut, kanskje jeg vil ha litt endring her også, så vi tar i spill, let the fuck up. Så vi får litt andre ting, for eksempel det var en krabbe her en plass i sted, men han er bort nå. Så det er masse forskjellige dyr, det er med shaders egentlig, men min beast PC får ikke å kjøre det. Så dessverre. Men ja, i dag så har jeg egentlig tenkt å først og fremst endre, where is the sun? The sun? Jeg tar på sola. Where is the sun? Der er sola, den går ned der. Så det første vi skal gjøre er å egentlig bare digge ut, altså ta bort noe sånn her, for jeg skal utvide huset mitt på en måte. Jeg skal endre det. Jeg skal fjerne for eksempel den biten her, har jeg tenkt å gjøre litt mer her i stedet. Så satser på at det blir bra. Og jeg beklager for sånn lag spikes, jeg har prøvd å fikse det, I don't know what it is, men det er bare sånn det er, så dessverre er det sånn. Men, er det nok her da? Nei, hvorfor har jeg sånn høl her? Egentlig. Kanskje er det nok, eller? Jo, vi sier at det er nok. Så vi skal, eller først skal vi søve, tror jeg. Søve. Det er varmt til meg på rommet, altså. Det er ikke bra. Sier ja. PC-en min klarer jo så vidt å kjøre det her, så I don't know what is wrong. Sånn, det kanskje fungerer, I don't know. Jeg prøvde bare å slå av et eller annet. I don't fucking have a clue what I did. Men vi satser på at det blir litt bedre. Skal vi se hva vi har inne her da. Så vi skal prøve å endre litt, ja. Om det blir bra, det er noen ting. Skal vi se. Glasset kan bare være der foreløpig. Jeg tenker the big, det er jeg egentlig ikke så veldig flink til. Skal vi se, vi kan, oh, where is the wood? No, that's, det er forskjellig. Så jeg skal ikke bruke oak, jeg skal bruke spruce. Kanskje vi gjør sånn, vi kan gjøre sånn her. Det her blir bare testet, det blir veldig mye. Fuck. Der er krabben. I use the grab. Jeg tror ikke jeg trenger noe. Chest. Ok, hvis vi tar sånn da. Sånn. Her, for her skal vi ha glass. Og så skal vi... No, I missed one. Shit. Shit. I have no wood. What? Oh yeah, I have wood. If you know what I mean. Sier ikke, oh, kan bort dirt. Kan inn i her. Ja, vi kan bare la det sånn. Nope. Nøtter. Nøtter der. F***. Der. Takk. Nei, kanskje vi kan... I have an ID. I have an ID. Hvordan som en slab ser som en børne. Is this... Yeah, no, that's pressure plates. Scheisse. That's slabs.
sånn, ja. Jo, det her blir fancy. Unnskyld meg, lederen. Beklager for det der, men jeg måtte nesten ta den telefonen der, så populær, vet du, så da blir man bort. Nei, det var en viktig samtale jeg måtte ta. Så, beklager, men vi er back, og vi skal prøve å sette opp det her nå. Hvordan hadde det her i gulvet? Nei. Har vi stein? Og smelte. Jeg tror vi tok opp en sånn der. Sånn, og så skal vi ha mer kabelstål og legge inn i der. Og så sånn. Så vi ser kanskje med sånn hva heter det? Stone bricks tror jeg det skal hete. Det er fint. I don't know. Jeg har ikke skjedd det i forhold til wooden her. Men da kan vi jo egentlig shit. Vi må ta ut den her, fordi vi må flytte. Vi gjør sånn der. Jo, her kommer den her. Ok, da har vi vel... Where did the crafting table go? Der. Nå har jeg drakk opp brusen min. Shit. Fungerer da? What do you guys think? Hvorfor er det så forskjellige farger? I don't know. Same shit. Sånn. Ja, det er bare lyset. Skal vi se, vi kan prøve ut det da. Kan vi gjøre. Hvor satt jeg crafting table? Jeg trenger ikke crafting table engang. Jeg kan bare gjøre det. Åh, come on. Sånn. Oi, lag. My beast computer. Beast mode on us. Sånn. I don't know. Ja, jeg tror, som Ali sa, så er det en sånn måte du kan... Ok, så hvis du ordner slabs, og så gjør du sånn, nei, det var feil. Så får du flere ut av, smart LA, smart LA, han gjorde det med slabs han da. Nei, med sånn der slabs, sånn der tror jeg. Så, ok, men da kan vi fikse det, vet du. Så vi kan ta halvparten bare, så vi har noen... Oi. Hvis dere hørte, så var det noen sånn nøys utover. Sånn. Skal vi se. Der ja, ok. Fancy smancy, kanskje jeg skal... Vent da, vi tar opp den der. Sånn, så har vi bare... Nå forsvann den, ja. Eller skal vi ha hele? Nei! Du er feil. I did wrong. What the fuck is that? I got a slime ball. Fancy. Hva kan jeg gjøre? Crab meat. Kan jeg spise det? Can I eat it? Kan jeg sikkert. Ok, nå... Sånn der. Vi må enda et tak ut med det her. Fordi... Ellers så får jeg ikke plass til noen chests inn her. Sånn. Bort med det. Der. Og så skal vi ha sånne slabs. Rett. I think that's right. Sånn, da kan vi ha sånn. What is it? No. Ja, fuck it. I don't care. Sånn, chest. Oh, yeah, buddy, that's good.
Vi tar woodchesten, tar vi med oss. Ohoi. Jeg bare stapper alt wood inn her nå, så får jeg organisere det etterpå. Det var alt egentlig. Getting wood. Sånn. What's this food? Du kan søve egentlig, så har vi gjort det. Du kan aldri... What it is? Nei, ok, det var ikke helt nok det. Random chests. Nei, vi kan ta den her, egentlig. No shit. Der er chesten. I want the chest. Der ja. Ja, sånn. Wood, sånn der, nei, mushrooms, ja, det er mat. Mat. Går inn i mat. Nå kan vi se. Wait. Me not get allowed to sleep. Sånn, redstone. Går inn i mat. Gold. Der. Coal. Der. Stone har jeg inne i her, ikke jeg? For å på alt ebari. Der er wood. Går under det? Der er wood. Wood. Wood, sier vi. Og så har vi sånn. Mat. Random. Jeg må flytte inn her også. Shit. Where did the wood go? Spruce wood. This just looks wrong. Sånn. Det får gå. Har vi glass egentlig? Oi. Armstek. Glass er vel borti her, ikke? Jeg er så organisert, vet du. I am so organized. Bort. Jeg tror egentlig jeg vil ha den der, så da får vi en sånn deling liksom, at det ikke er glass eller veien. Snakke om det, så er det jo glass hele veien her, da. I don't know. Nå vet jeg ikke hvor lang denne episoden her er, fordi jeg snakket i telefonen en del, så jeg sliter litt med å huske når jeg startet i telefonen. Oi, det er den. Det gikk jeg bort. Så glass. Der, ja. Nå kan vi se. Yes! Ok. Skal vi se da. Sånn. Da kan vi ha... Jeg aner ikke hva jeg skal liksom... ha innimellom bakke her. Kanskje rare navn. Men vi må flytte inn der også da. Det er sant. Shit. Hvis dere hører der, så bare... What the fuck? Er det en sånn bedre plass? Man er borte her. Regnet meg. Vi fikk med oss alt faktisk. Det var overraskende. Skal vi se hvor vi skal ha den her da. Nei, den er litt... Skal vi se, en bed. My bed kan vi ha... Hmm.
I don't know. Jeg tror vi skal knuse det glasset her. Og så skal vi dra... Hvis vi går ut ifra der... Nei, ikke din. Men da blir det bare så... Åh. Jeg må ta tilbake der det var i sted. Så kan vi ha en... Vi trenger ikke å ha chest da. Vi trenger ikke det. Så... Skal vi ta noen av en chest? Nei, det jeg tenker bare at jeg har... Nå føler jeg meg slem, jeg sier ikke noe hva jeg tenker. At jeg kunne ha to chester her også. Men nei. Der heller jo... Før nesten, kanskje? Maybe. Så er det fullt da. Den gang der. Random. Fuck it. Jeg organiserer etter jeg er ferdig med episoden. Sånn. Så da furnace der. Hva er det? Vi? Go. Sånn. Sånn, ja. Senga mi, hvor skal den igjen da? Jeg føler kanskje jeg skulle ha utvidet litt i den her veien da. Men nei, nei. Legg igjen en kommentar i kommentarfeltet om jeg skal utvide og sette senga mi enten her en plass cirka, eller her for din slags skyld. Gjerne legg en kommentar om det, så satser jeg på det. Men jeg håper du har likt denne videoen her, så snakkes vi i en annen video. Så ja, det var mye, så. Ha det bra!